Hei alle sammen, jeg heter Sandra Lorentzen, og jeg er kurator ved Blåfagverket. Og jeg skal prøve noe nytt i år. Jeg skal la dere følge meg i prosessen mot neste års utstilling, som vil da handle om Theodor Kittelsen som landskapsmaler. Og vi vil da vise flere kjente verk, men også mange ukjente verk. Jeg har da samlet sammen da en bunke av verk som er interessante. Det er nesten 200 verk, men her må vi snevre ned, og det er viktig også å bruke litt tid på å finne verk som vi ikke har klart å finne før. Sommeren med Mathilde Didriksson er nå avsluttet, så det er veldig trist. Og nå er det bare noen måneder til vi skal åpne igjen, så nå har vi bare tiden av veien. Jeg bruker mesteparten av tiden nå til å lese. Jeg har lest denne boken her av Arnhild Skræ, en biografi om Theodor Kittelsen. Og den er veldig spennende, så jeg vil anbefale alle å lese den. Og her er det mange illustrasjoner, og det går gjennom hele hans, det er en gjennomgang av hele hans liv. Det er mye sånn spennende koblinger til andre kunstnere som jeg ikke har visst om før. Og også litt dette med, ja, var Kittelsen så fremmedgjort og hadde så vanskelig kår som vi kanskje har trodd? Dette er litt sånn spørsmål som jeg sitter igjen med etter å ha lest denne veldig interessante boken. Det er også en veldig tung bok her, som Odd Hølås har, da, i denne boken har han da samlet sammen tekster som Kittelsen har publisert, sammen med memoarene hans og Lofoten og litt forskjellig. Og den leser jeg fortsatt på nå, og det som er veldig fint er i hvert fall den folkekontroll, altså memoarene til Kittelsen, er at han har et utrolig vakkert språk. Man blir veldig sugd inn i bildene hans gjennom hvordan han selv beskriver det, ja, livet rundt, eller naturen rundt seg, da. Så igjen, den også er en veldig spennende bok for de som er interessert. Så nå er det mer lesing for meg, og mer arbeid med hvilke verk vi skal vise. Takk for nå!